Hei sammen, velkommen til en ny YouTube-video. I dag så har vi en liten challenge jeg tenkte gjøre, som litt sånn crazy. I dag så skal vi faktisk spise chili. Så vi skal ta en bit hver. Kristoffer, du kan ikke ta en bit av den, men den er veldig sterk. Så pappa tar en bit først, og så tar Mina, så tar Mathias, og så tar Katrine til slutt. En bit, ok? Så må du tygge den, ok? Ok, Mathias. Tygge. Bit. Bit. Katrine må også. Bit. Bit. Tygge. Tygg. Tygge. Ikke du. Var det sterkt? Var det sterkt? Ja. Har du inne i mellom din? Det var ikke så ille den der. Du gjør noe vinker. Hei. Hei. Hei, ja. Hei, hjelp dette. Nå ble jeg av Mina forresten. Nei, det var det. Ta litt yoghurt. Ta litt yoghurt. Kom opp. Nei. Oi! Men, hva var det? Mamma, kan jeg smake? Det var ikke så ille etter deg nå. Oi, oi, oi. Var det så sterkt? Skal vi gå og skylle munnen i denne vasken? Kom da, Kristoffer. Var det bedre nå? Du brenner ikke på tunga nå lenger nå? Nei. Brenner på tunga di enda? Kanskje vi skal ta noe sterkere enn chili neste gang? Nei. Jeg synes ikke det var så sterkt, du. Fikk lyst på mer, ja. Ok, skal vi si at den challengen klarte vi? Ja. Alle tok en bit. Ja. Alle spiste den. Det var sterkt. Var det sterkt? Ja. Det svir! Synes du det var sterkt, Katrine? Ja, ja. Det er jo ditt hjemme.